Det er et ganske spesielt tema vi skal ta for oss i dag. Og det som står først der er det opprinnelige tema som jeg skal stanse for, nemlig det moderne landløftene til Israel, sett i lys av dagens situasjon. Så har jeg, mens jeg arbeidet med stoffet, dratt det litt og utdypet det litt, slik at jeg også skal som tema ha det moderne Israel og landløfte. Altså, det er kortversjon. Og overskriften over denne konferansen er jo Israel i går og i dag og i framtiden. Og dette temaet her spenner faktisk over alle disse tre sidene. Utrolig interessant. På den dagen, 1. Mosebok, kapittel 15, vers 18-21. På den dagen sluttet Herren en pakt med Abraham og sa: «Til din slekt har jeg gitt dette landet. Fra elven i Egypt til den store elven, elven Eufrat. Kenittenes, Kenisittenes, Kadmonittenes, Hetittenes, Ferisittenes, Refaittenes, Amorittenes, Kananernes, Girgashittenes og Jebusittenes land.» Amen. Det var ikke lite dramatikk da Gud opprettet pakten med Abraham. Mens han sov og hadde en marerittlignende opplevelse, gjorde Gud alt klart for den pakten som danner grunnlaget for alle Abrahams etterkommere gjennom Isak og Jakob. Det var som om Gud ville si: «Abraham, nå kan du bare ta deg en lur, så skal jeg gjøre alt klart. Dette har ikke du egentlig noen del i, gjort deg fortjent til. Her er den suverene Gud som handler.» En del av pakten var skjøte til det landet som Abraham og hans etterkommere skulle få som arv. Og grensene beskrives faktisk meget tydelig. Fra Egyptens elv til den store elven Eufrat. Egyptens elv, eller elven i Egypt, som noen steder i Bibelen kalles for Egyptens bekk, eller Egypterbekken, er det litt ulik syn på hva egentlig er. Dette ordet som er oversatt med elv, eller bekk, er egentlig på hebraisk wadi. Og wadi, som betyr elveleie, er enten identifisert som det stedet som heter Wadi el Arish, og som markerer sørvestgrensen til Negev. Eller, noen mener også at det er den østligste armen av Nildelta helt ytterst mot Middelhavet. Det som kalles for Shihor-elven. Det uttrykket brukes nemlig også i Bibelen. Så enten er den da litt inn mot Negev, eller litt lenger utover mot Nilen. Uansett. Dette var faktisk grensene for landet under kong Salomos glanstid, slik som det beskrives i 1. kongebok, kapittel 4. 10 folkeslag bodde i dette området. Først nevnes kenittene, kenisittene og kadmonittene.
Man ikke helt sikker på hvem det var. Det jo for lengst ut av historien. Men sannsynligvis var det stammer som bodde i Negev. Negevørkten. Så har vi dette store folket hetittene, som var et mektig folk, og som spredte seg fra hovedstaden sin, Karkemish, som lå ved Eufrat, spredte seg sørover helt ned til Egypt, og vestover bortover mot Grekenland. Så har vi mer kjente og mindre kjente folk, ferisittene, som bodde i området sør-sørvest for Karmelfjellet, refaittene, eller kjempene, som var en folkegruppe bosatt i Kanaan, amorittene, som var et semittisk folk bosatt i Mesopotamia og i Syria og i Kanaan. Og kananeerne, som jo bodde i Kanaan av landet, navnet kommer av det, og også i Libanon, på begge sider av Jordan, bodde kananeerne. Og så girgashittene, som også bodde i Kanaan, og dette folket jebusittene, som kong David hadde en del kontakt med, som bodde i området omkring Jerusalem. Israel. Selv om Israel ikke var en av de nasjonene som listes opp i 1. Mosebok kapittel 10, det listes opp en hel del nasjoner der. Israel var ikke med blant de. Så står det tydelig i Jesaja 43, helt spesielt, at det er en nasjon skapt av Gud. Gud har skapt Israel. Det var ikke et folk som var der, og så kom Gud og utvalgte det. Hør hva Jesaja sier i kapittel 43. Men nå sier Herren, som skapte deg, Jakob, og som formet deg, Israel. Frykt ikke, for jeg har forløst deg. Jeg har kalt deg ved navn. Du er min. Det ordet som oversettes med skapte deg, er det samme ordet som brukes når Gud skaper universet. Det står nemlig i 1. Mosebok, Bereshit i begynnelsen, bara, skapte ut av intet Gud himmelen og jorden. Så Gud skapte Israel ut av intet. Og vi kjenner historien. Han kalte Abraham fra Ur i Kaldea, og av ham kom dette folket. Og også i Jesaja 43, jeg er Herren, den hellige Israels skaper, deres konge. Og da klinger det i mitt øre, glemmer vel en kvinne, en mor, sitt diende barn. Om de glemmer, skal ikke jeg glemme deg, Israel. Gud kan ikke glemme det folket han selv har skapt. Og selv om navnet Israel ikke brukes i 1. Mosebok kapittel 12, så inneholdt Guds pakt med Abraham disse ordene, jeg skal gjøre deg til et stort folk. Det er Israels opphav, skapt av Gud. Og da Abraham skilte lag med Lot, så lovet Gud ham hele det landet han så. Og Gud ville gi dette til ham og hans ett til evig tid. Og når 90-åringen Abraham får bekreftet dette løftet, så sier Gud, jeg skal opprette min pakt mellom meg og deg, og din ett etter deg i alle slektsledd som kommer. Den skal være en evig pakt, og jeg skal være Gud for deg og din ett etter deg. Jeg skal gi deg og din ett etter deg det landet hvor du bor som fremmed, hele Kanaans land, til evig eiendom. Disse landløftene blir bekreftet for Abrahams sønn Isak i 1. Mosebok kapittel 26. Bo i dette landet, og jeg skal være med deg
og velsigne deg. Til deg og dine etterkommere gir jeg alle disse landområdene, og jeg skal gjøre etter den eden jeg sverget for din far Abraham. Og endelig bekreftes dette for Jakob i 1. Mosebok kapittel 35, etter at han hadde fått navnet Israel. Landet jeg ga til Abraham og Isak, det gir jeg til deg, og til dine etterkommere gir jeg landet. Derfor står det urokkelig fast. Gud har gitt Eretz Israel, altså landet Israel, til tolvstammefolket Israel, som en arv til evig tid. Det har Gud bestemt, og intet menneske kan endre på det. Og Israel som folk har en historisk tilknytning til Eretz Israel, helt fra patriarktiden og erobringen under Josua omkring 1250 før Kristus. Så kommer vi til tragedien i år 70 og den lange veien tilbake til landet. Årene 66-73 etter Kristus og det første jødiske opprøret mot Roma var dramatisk. I år 70 etter Kristus, etter 5 måneders beleiring og krig, ble Jerusalem med hærføreren Titus i spissen inntatt. Tempelet ble ødelagt. Grusom nedslaktning av mennesker fant sted. Ifølge Josefus mistet over 1,1 millioner jøder livet. Ifølge en annen historiker, Tacitus, han hevder at dette antallet var 600 000, men allikevel. De som greide å slippe unna, søkte tilflukt på fjellet Masada. Og etter 3 års beleiring falt også denne festningen for romerne. Da de jødene der valgt døden fremfor å bli tatt til fange. Men grusomhetene skulle bare fortsette. Under det andre jødiske opprøret mot Roma, fra 132 til 135 etter Kristus, det som kalles for Bar Kokhba-opprøret, ble nærmere 500 000 jøder drept. 985 landsbyer inntatt, og 50 festninger lagt i grus. Og i tilknytning til dette andre opprøret mot Roma, så bestemte keiser Hadrian i 136 seg for å kalle Judea og områdene som i dag benevnes som Vestbredden for Palestina. Han tok et gammelt uttrykk fra 500-tallet før Kristus, fra den greske historikeren Herodotus, som kalte dette landområdet for Palestina. Han tok det og ga som navn på hele området. Et politisk motivert navnebytte skulle altså søke å slette ut alle minner om at det noen gang hadde vært et kongedømme under Israel i dette landet. En strategi som fortsetter den dag i dag. Og jeg kvier meg ikke for å si at Kirkemøtet for fred, som arrangeres av Den norske kirke i disse dager, følger i den samme tradisjonen. Jødenes tilknytning til Eretz Israel skal viskes ut. Det er skremmende. Betegnelsen Palestina var egentlig en betegnelse som denne historikeren brukte for å angi det området hvor filisterne bodde. Så man tok altså navnet på
på det område hvor Israels fiender bodde, og brukte som betegnelse på hele landet for å viske ut minnet om at Israel noensinne hadde bodd der. Og i samme slengen tok keiser Hadrian og endret navnet på Jerusalem til Aelia Capitolina og bygde et hedensk tempel over ruinene av Israels andre tempel og forbød jødene å bosette seg der. Skulle dette være slutten på jødenes historie i Eretz Israel? Det så sannelig mørkt ut. Og jødenes diaspora, som begynte egentlig da syrerne erobret Samaria i år 722 før Kristus, skulle fortsette enda 1800 år. Og den vandrende jøde, der han ble tvunget til å ha på seg en spesielt hodeplagg, eller en spesiell stjerne. Hitler fant ikke opp den stjernen. Det var det de kristne i Europa som gjorde. Den vandrende jøden, som opplevde alt fra å bli beskyttet til å bli gjenstand for pogromer, ble selve symbolet på de utstøtte i Europa. Alt ble gjort for å utslette minnet om at dette folket noensinne hadde hatt en tilknytning til sitt hjemland. Men drømmen om en gang å få vende tilbake til dette landet overlevde utrolig nok. Det ble uttrykt når de jødiske familiene, som der de var spredt rundt omkring i landene, avsluttet påskens sedermåltid med ønske og bønnen neste år i Jerusalem. At jødene gjennom århundrer er bevart som et folk med troen på den ene Gud, Jahve, er historiens største mirakel. Under første verdenskrig hadde ottomanerne, som var muslimer av tyrkisk opprinnelse, kontrollert det som da het Palestina. Det var jo betegnelsen på området. Og det var jo også betegnelsen på jødene som bodde der. De var palestinere alle sammen. Men dette nærværet og dette området som ottomanerne hersket over, det nærmet seg slutten. I 1987, inspirert faktisk av en kristen sionist, litt eksentrisk person, tok Theodor Herzl og sammenkalte rundt 200 mennesker fra 17 forskjellige land til den første sionistkongressen i Basel i Schweiz. Og Verdens sionistorganisasjon, eller World Zionist Organization, ble etablert. Målet var å søke og etablere et hjem for det palestinske folk i Eretz Israel under offentlig lov. Så begynte en lang historie. Helt fram til 1948. Men det skjedde mye. Da Theodor Herzl begynte sitt forsøk på å etablere et hjemland for det jødiske folk, så søkte han støtte hos disse de fremste allierte for å nå sitt mål. I 1903 vendte Herzl seg til Storbritannia og møtte Joseph Chamberlain, som da hadde ansvaret for koloniene. Han var kolonisekretær og en del andre fremtredende embetsmenn der i Storbritannia. Og de kom med forslaget: vi vil tilby dere en bosetting i Øst-Europa, i Øst-Afrika, i Uganda. Og Herzl
la fram dette forslaget, dette Uganda-forslaget, ved den sjette sionistkonferansen i Basel i 1903. Og som et midlertidig tilfluktssted for russiske jøder spesielt. For det var pogromer i Russland og forfølgelse mot jøder. Og antisemitismen tvang jødene opp i et hjørne. Hva skal vi gjøre? Og Uganda-forslaget ble vurdert. Men allikevel vedtok den syvende sionistkonferansen i 1905 å avvise planen. De allierte gikk seirende ut av Første verdenskrig. Og de fire fremste allierte, Italia, Storbritannia, Frankrike og Japan, fikk den vanskelige oppgaven å bestemme grenser og bosetninger i Midtøsten. Vi sliter jo med det ennå. Ja, men Iran, Irak, Syria, Libanon. Og det taler ikke til Storbritannias ære, det de gjorde når de under hånden ga bort 75% av landet bak ryggen på de andre og bak ryggen på jødene. For den som vil lese og studere nærmere Balfour-deklarasjonen i 1917, fredskonferansen i Paris i 1919, og ikke minst Sanremo-konferansen i april 1920, fram til Israel ble erklært som egen stat, de anbefaler jeg å, varmt anbefaler jeg å lese Ragnar Hatlems bok «Et historisk og folkerettslig perspektiv på konflikten mellom Israel og Palestina-araberne». La oss gå tilbake til tema. Er den moderne staten Israel en oppfyllelse av Bibelens profetier? Den 29. november 1947 vedtok FN resolusjon 181, delingsplanen for Palestina. Og 14. mai 1948 proklamerte David Ben-Gurion opprettelsen av den jødiske stat Israel med navnet Israel, i landet Israel. Var dette oppfyllelsen av Bibelens profetier, Det gamle testamentet? Er den moderne staten Israel en oppfyllelse av Bibelens profetier? Jeg tror svaret på dette er følgende. Gud har begynt å samle sitt folk Israel og føre dem tilbake til det landet han ga dem som arv. Vi ser begynnelsen på oppfyllelsen, men ikke den fulle og endelige oppfyllelsen. Den hører framtiden til. I dag ser vi et folk som samles for å ta imot Messias. Først går de gjennom en trengselstid for Jakob, før de tar imot sin Messias. Derfor var det nødvendig at Israel i denne tidshusholdningen fikk igjen sitt land. Men den endelige oppfyllelsen av landløftene vil vi først se i tusenårsriket. Velkommen i morgen formiddag. Hvorfor er landet så viktig for Israel, kan man spørre seg. En kritiker av Israel spurte en gang en amerikansk jøde: hvorfor kunne ikke dere jøder bare akseptert et land som Uganda? Hvorfor måtte dere kun bosette dere i landet Israel? Jøden stilte et motspørsmål. Hvorfor reiser jeg tvers over landet for å besøke min bestemor på den andre siden av Amerika, når det er plenty av gamle damer her i nærheten?
For en jøde det på tross av kostnader og konflikter ingen andre steder i historien de hører til enn i deres gudgitte arv, landet Israel. Hvorfor? Nå kom jeg inn i ting som særlig spennende for meg personlig. For det handler om hvordan skal vi tolke profetiene? Det jo noen som tolker det billedlig. Det står at den lamme skal springe av fryd, eller ørkenen skal blomstre som en hage. Så betyr ikke det at den lamme skal springe av fryd, og at ørkenen skal blomstre som en hage. Men det betyr at når Jesus kommer inn i hjertet ditt og setter deg fri, da forsvinner krøplingen, og da blir du full av liv. Det en billedlig tolkning av profetordet. Jeg tolker det bokstavelig. Og derfor det jeg kommer inn på nå, handler om en bokstavelig tolkning av profetiene. At du ikke trekker inn utenforliggende tanker for å få en oppfyllelse av det som står skrevet. Men du leser Bibelen som du leser avisa. Tro det som står. Jeg vet ikke om du skal tro det som står der, men i hvert fall lese det som det står da. Bibelen kan du tro, men avisa så som så. Hvorfor må landet gjenopprettes bokstavelig for Israel? Først, et par historiske årsaker. Det nødvendig for at grensene skal bli en virkelighet slik de beskrives i landpakten. Til din slekt har jeg gitt dette landet. Fra elven i Egypt til den store elven, elven Eufrat. Nå det noen som mener og hevder at landløftene ble oppfylt under Josva, i kapittel 21 i Josva. Men Israel har aldri noen gang i historien vært bosatt i hele løfteslandet. Og heller ikke dagens Israel dekker det området som beskrevet til Abraham. For at løftene til Israel om å ha hele landet, slik grensen beskrevet her, så må landet ha en utbredelse som det aldri før i historien har hatt, inkludert dagens Israel. Det andre grunnen at landet må gjenopprettes bokstavelig for at løftet om å bo fredelig skal bli en virkelighet. Det guddommelige løftet var at Israel skulle oppleve hvile i landet. Den hvilen innebar frihet fra trusler om angrep fra fiender. En slik sammenhengende hvile eller fred opplevde man ikke etter at Josva hadde inntatt land. Og heller ikke under David og Salomos regjeringstid. Selv om de hadde en fred for en periode, så var løftet om trygghet betinget av folkets lydighet. Og der lå det en usikkerhet som slo seg, ga seg uttrykk i at de ble fordrevet av sine fiender. Så for at løftet om å leve trygt, ha hvile i løfteslandet skal bli en virkelighet, så må Israel leve i landet som et rettferdig folk. Først da kan de oppleve denne hvilen. Så har jeg noen flere årsaker som først og fremst kommer fram hos profeten Esekiel. På den tiden, da Israel bosatte seg i landet under Josva, så var det en alminnelig oppfatning blant folk at folkenes guder garanterte bosetningen i landet. Så når folket dyrket sine guder,
så var det for å trygge sikkerheten om å bli boende i landet de hadde. Det gjaldt alle folk. Når et folk ble drevet ut av landet, så var det et tegn på at et eller annet var galt mellom dem og guden deres. Og dersom Gud utvalgte Israel og ga dem betingelsesløse løfter og velsignelse og velstand i landet, hvordan kan da Gud forsvares i lys av at mesteparten av sin tid har Israel befunnet seg utenfor land? Altså, Gud, mente du det du sa? Da Israel ble fordrevet fra sitt land, så ble det tolket som om noe var galt. Noe må være galt med dette folket. Eller noe må være galt med Gud. De er jo drevet ut av landet. Noen av de har sviktet. Så det ble tolket av nasjonene som at Gud var ute av stand til å beskytte og bevare sitt folk. Så både Israels og Guds rykte ble ødelagt blant nasjonene. Og antisemittene grep sjansen mot å angripe jødene. Historien til kirkefedrene er ikke lystelig lesing når de sier at de som torturerer og dreper jøder, utfører Guds gjerning. Antisemitismen blomstret opp med et angrep mot Israel. Erstatningsteologien lå på lur. Gud har forkastet Israel. Nå kommer vi som kristen kirke inn og tar over alle løftene. Israel er sviktet. Nei, sa noen. Gud har sviktet. Vi kan ikke tro på han. Så både antisemitismen, erstatningsteologien og ateismen kan du se som resultater av anklagene mot Israel eller mot Gud. Fra Israels perspektiv var fordrivelsen fra landet en trussel mot at landløftene skulle oppfylles. Men fra et guddommelig perspektiv førte fordrivelsen til at Guds hellige navn ble vanhelliget av Israel blant folkene de var bortrevet til. Les denne fra Esekiel 36. Da de kom til folkeslagene, hvor de enn kom, vanhelliget de mitt navn, da de sa om dem: disse er Herrens folk, og allikevel har de dratt ut av hans land. Men det gjorde meg ondt for mitt hellige navns skyld, det som Israels hus hadde vanhelliget blant folkeslagene der de kom. Og så sier Esekiel i vers 22 og 23, det er ikke for deres skyld jeg gjør dette, Israels hus, altså fører dere tilbake til landet. Det er ikke for deres skyld, men for mitt hellige navns skyld, det som jeg har vanhelliget blant folkeslagene der dere kom. Jeg skal hellige mitt store navn, det som er blitt vanhelliget blant folkeslagene, det som dere har vanhelliget blant dem. Gud må føre folket Israel tilbake til sitt land. Gud må rense dem. Gud må føre dem inn i tusenårsriket, bokstavelig. Hvorfor? Jo, fordi Gud må rettferdiggjøres. Det som står her. Før gjenopprettelsen av nasjonen Israel kan finne sted, må problemet med at Gud ble vanhelliget av dem løses. Folkeslagene skal kjenne at jeg er Herren, sier Herren Gud, når jeg blir helliget midt iblant dem for øynene på dem. Vi snakket om tusenårsriket. Så det har et perspektiv her.
Det ikke bare for eller mot Israel. Men Gud vil ha oppreisning for det som skjedde. Da han på grunn av folkets synd var nødt til å gi dem ut av landet. Og der kommer vi inn på det neste punktet. Nemlig at landløftene må oppfylles bokstavelig for å rense det hellige land for synd. For landet er blitt vanhelliget på grunn av Israels synd. Derfor ble de bortvist fra landet. Og Gud spredte dem blant folkene og strødde dem utover landene. Da Israels hus bodde i sitt eget land, gjorde de det urent ved sin ferd og sine gjerninger. Nå vil han ta dem fra folkeslagene og samle dem fra alle land. Dette krever en guddommelig gjenopprettelse, både fysisk og åndelig. Noe som blir en virkelighet når Israel vender tilbake til sitt eget land og føres inn under den nye pakt. Jeg snakker om den nye pakts løfte. En ny pakt for Jakob og for Juda. For Israel. Og da proklamerer Esekiel på en fantastisk måte. Jeg skal stenke rent vann på dere. Så dere skal bli renset. Det er Guds svar. Jeg skal rense dere fra alle deres urenheter og avguder. Jeg skal gi dere et nytt hjerte og en ny ånd i deres indre. Jeg skal ta stenhjertet ut av kroppen deres og gi dere et kjøtthjerte i stedet. Så skal jeg gi dere min ånd i deres indre, og jeg skal gjøre det så dere vandrer etter mine lover og holder mine dommer og gjør etter dem. Svaret profetene gir er at Gud under den nye pakt med Jerusalem som hovedstad og Israel som den ledende nasjon skal styre med rettferdighet i tusenårsrikets gjenopprettelse. Etter pinsedagen er det bare Abraham-paktens åndelige velsignelser som har blitt en virkelighet gjennom den nye pakt i Jesu blod, som du og jeg har del i. I det tusenårige fredsriket vil derimot alle Bibelens pakter oppfylles på Israel og gjennom dem på alle folkeslag. Jeg har flere argumenter. For at landet må bokstavelig gjenopprettes for at Messias skal herske som konge i Sion. På den tiden skal de kalle Jerusalem Herrens trone, og alle folkeslag skal samle seg foran dem til Herrens navn til Jerusalem. De skal ikke lenger følge sitt harde og onde hjerte. I de dager skal Judas hus vandre sammen med Israels hus, og de skal sammen komme ut fra landet i nord til landet jeg ga dem som arv til deres fedre. En bokstavelig gjenopprettelse av landet er nødvendig også for å oppfylle alt som ble lovet i de betingelsesløse paktene. Under den nye pakt er landet stedet der det guddommelige drama fullbyrdes. Inkludert Satans siste angrep på Jerusalem etter tusenårsriket og den endelige guddommelige utfrielsen. En bokstavelig oppfyllelse av Israel som kommer tilbake til sitt land er nødvendig for å gjenopprette landet under en nye pakt. Leser du profeten Esekiel fra kapittel 47 og ut kapittel 48, så ser du hvordan gjenopprettelsen av landet under en nye pakt står i sentrum. En fantastisk lesning. Topografiske endringer, altså endringer i geografien, finner sted. Former fjellet der Herrens hus og det tusenårsrikes tempel står. Og fram
Fra høyre side, under terskelen, flyter en fornyende elv, Dobbeltbekken, som forvandler de tidligere golle og ufruktbare områdene i Judeas lavland og området ut ved Jødehavet. Og for at landets grenser kan bli slik den nye pakt beskriver. Fordi løftet til Israel om å komme tilbake til sitt land gjaldt ikke bare som et sted hvor de kunne bosette seg som en nasjon, som et folk, men som en arv til hver og en av de 12 stammer og deres etterfølgere. Alt dette blir oppfylt under den nye pakt. Helt tydelig. Og du ser hvordan fordelingen eller av stammene, Israels 12 stammer, slik de beskrives hos Josva, er forskjellig fra slik de beskrives hos Esekiel. Så plasseringen av stammene peker framover, altså. Når Esekiel i kapittel 47 fra vers 15 beskriver hvordan stammene fordeles, og i kapittel 48 så ser du en annen plassering enn den du finner hos Josva. Dette er plasseringen hos Esekiel. Med en hellig, holy portion, står det her i midten, hvor prestene skal bo. Og det er helt nødvendig at landet gjenopprettes med Israel bosatt der for at de levitiske prester skal kunne utføre sin tjeneste i landet. Det tredje tempelet bygges opp. Og Jeremia 33. Heller ikke skal de levitiske prestene mangle noen mann til å bære fram brennoffer for mitt ansikt, til å la grødofferne gå opp i røk og offre slaktoffer alle dager. Og bare når Israel er gjenopprettet i landet, kan dette landet og dette folket bli en velsignelse for alle folkeslag på jorden. Jesaja. Berg, i de siste dager skal det skje. Berget der Israels hus står skal være grunnfestet på toppen av fjellene. Det skal være opphøyet over høydene. Alle folkeslag skal strømme til det. Mange folk skal da dra av sted og si: kom, la oss gå opp til Herrens fjell, til Jakobs Guds hus, så han kan lære oss sine veier, og vi skal vandre på hans stier. Og Zakaria: så sier herskarenes herre, i de dager skal 10 menn av alle folkeslagenes tunge mål gripe tak i kappefliken til en jødisk mann og si: la oss få gå med dere, for vi har hørt at Herren er med dere. Det moderne landet, det moderne Israel og landet. Det er helt klart at løftene som Gud har gitt og ga til Israel er knyttet til vår historie og til vår geografi, til vår verden. Og grensene for landet Gud lovet Israel i det området, ligger i det området hvor den moderne staten Israel i dag ligger. Så det er en forberedelse som peker framover. Derfor kan vi si at den moderne staten Israel er oppfyllelsen, ikke er hele oppfyllelsen av det nye pakts løfte, men det er begynnelsen. Det er helt klart at Gud i dag
i hedningenes tidsalder har begynt å føre det naturlige Israel tilbake til landet som en forberedelse for den framtidige gjenopprettelsen. Og vi merker det. Vi merker det allerede i dag, hvordan dette landet i dag er en velsignelse for verden. Nobelpriser, forskning, teknologi. Dette landet, som en del vil boikotte og fjerne, er allerede i dag en velsignelse. Og jeg tenker på Romerne 11. Hvis nå deres fall er blitt en rikdom for verden, og deres fåtall til rikdom for hedninge folkene, hvor mye mer når de kommer fulltallig? For om deres forkastelse er til forlikelse for verden, hva vil det da være når de blir tatt imot, om ikke liv av døde? Det moderne Israel er i dag en velsignelse, og vil da framtiden bringe. Himmelske Far, vi priser deg for ordet ditt. Takk for at vi har fått dele det med hverandre. Takk at du helliger oss i sannheten, for ditt ord er sannhet. Amen.